Godt folk, hjertelig velkommen alle sammen til denne kvelden, som vel en del av serien Luther Øre. Samtalekvelder som vi holder i reformasjonsåret 2017. Og i utgangspunktet så var jo dette en spesiell kveld. Det var jo i kveld Frank Aarebrot skulle snakke om reformasjon 500 år på 500 minutter. Og 500 minutter, det altså da 8 timer og 20 minutter. Jeg vet ikke om det var forberedelsen til det som tok livet av han, men i hvert fall, han er her ikke, og det er jo veldig beklagelig. Så det må vi bare sørge over. Han var jo et festlig menneske, og vi hadde jo han som gjest her også i litteraturhuset, sammen med meg ved et par anledninger. Så det var et tap for byen, og det var et tap for på mange måter det intellektuelle miljøet i Norge og den samfunnsmessige debatten. Men vi har fått en god erstatning, synes vi. Harald Eia, hjertelig velkommen. Ja. Det er jo gøy å ønske velkommen deg, som jeg har sett på TV helt siden mine barn gjorde meg oppmerksom på noe som heter Lille Lørdag. Og busstasjonen i Arendal, som ikke har noe forhold til. Nei, men det var veldig gøy. Og du trenger jo ikke noen presentasjon. Det var litt artig også når jeg kom inn her på litteraturhuset, jeg gikk inn i kaféen og spurte serveringsdamen om de sa at de hadde en avtale med Harald Eia om hvor vi skulle sitte. Så spurte hun, den Harald Eia? Og det kunne jeg da bekrefte. At det så... Det er artig at du er her i en sånn kontekst også. Vi skal snakke om hvorfor du er litt redd for religion. Og jeg skal overbevise deg om at det er ikke noe å være redd for. Men vi kommer dit etter hvert. Så skal jeg bare si det at når dette arrangementet her er ferdig, så er det klokken sånn bortimot 9. Og da kan de som vil gå til Mariakirken, for dette arrangementet er også en del av kirkeautonalen i Bergen, altså en sånn kirkemusikkfestivaluke som pågår nå. Og det er konsert i Mariakirken klokka 9 med ensemblet Tabula Rasa. Jeg vet ikke så mye om det, annet enn at det sikkert er veldig bra. Og hvis dere kommer noen minutter for sent, så kommer det sikkert inn da også. Når dere går ut, så ligger det da en rapport fra reformasjonsmarkeringen i Bergen, som vi hadde den store første helgen i mars. Så hadde vi et svært arrangement hvor vi markerte reformasjonen, og en rapport om det ligger ute i gangen, og det kan dere ta med dere og se på hvis dere vil. Så ordner vi det sånn at du som er gjest, du får ordet først. Og du har forberedt et innlegg som er veldig spisset og engasjerende, og som innbyr til en god dialog. Det er en ordentlig serv. Og så får vi se om jeg klarer å returnere den serven. Kanskje få inn en smash. Det vet jeg ikke, men i hvert fall litt sånn frem og tilbake. Vi to skal snakke sammen. Jeg kommer til å gi en litt lengre respons på ditt innlegg. Så har vi en dialog her foran oss to imellom, og så mot slutten av kvelden så åpner vi da for at publikum også kan få lov til å komme inn med kommentarer eller spørsmål. Men da gir jeg deg ordet. Vær så god. Tusen hjertelig takk. Og takk for invitasjonen. Veldig generøst og hyggelig. Og stort ansvar å skulle fylle skoene til Frank Aarebrot. Eller skoen, er det vel riktig å si. Og titlen på mitt foredrag er altså Hvorfor jeg er litt redd for religion. Det høres jo litt merkelig ut at jeg skulle være redd for religion. All den tid det som foregår i norske kirker, det er jo ikke så mye å være redd for egentlig. Og alle religiøse mennesker jeg har truffet på er jo veldig hyggelige folk. Det finnes noen kristenrockband som ser litt skummel ut, det skal sies. Men de er jo også ganske snille når det kommer til stykket da. Så titlen på dette foredraget er inspirert av en kronikk som Marius Timman Mjåland, som er professor ved Det teologiske fakultet ved Universitetet i Oslo, skrev for noen år siden, som heter «Frykten for religion».
Og da, her skriver han at frykten for religion økende. Intoleransen har vokst dramatisk i Europa de siste 13 årene, og særlig intoleransen mot religion. Og hvorfor har den intoleransen vokst? Jo, svarer han, det handler om den dype mistanken overfor de annerledes troende, hatet mot dette andre som man ikke kjenner og ikke helt kan forstå. Og jeg kjente meg litt igjen i det. Jeg nemlig også litt redd for religion, men, og jeg litt usikker på analysen til Mjåland om det først og fremst handler om frykt for det fremmede. Så det jeg skal gjøre nå, forklare litt om hva jeg mener grunnen til at jeg kjenner på denne lille uroen og frykten da. La meg først fortelle litt om meg selv og skaffe litt sympati. Et koselig babybilde av meg. Jeg kommer ikke fra noe religiøst hjem. Halvor sa det vel så fint før vi gikk på her. Jeg hører du kommer fra et åndelig sterilt miljø. Så selv om jeg har vært gudløs hele livet, så har jeg aldri på en måte hatt en ateistidentitet. Jeg har aldri hatt noe vanskelig forhold til religion eller kristendom. Jeg har vært der på en måte hele livet, ikke sant? På skolen, iblant sånn noe fint, iblant sånn noe merkelig, noen ganger sånn irriterende. Og jeg har jobbet tett med Bård i mange år, som selv kristen. Se forresten hvordan uskylden ødelegges. Det mye ondt mellom de to bildene der, ja. Så han jo selv kristen, vi har snakket mye om det, og vi har hatt mye fine samtaler om Guds tro. Det som forandret ting for meg, det var 11. september, og egentlig ikke selve terroraksjonen, men det som skjedde i årene etterpå, med stadig terroristangrep og muslimske ekstremister, IS i Syria og sånn. Og på en måte ikke helt det de gjorde heller, men på en måte samtalen om det. For når da ledende politikere og samfunnskommentatorer skulle forklare all denne volden, all denne grusomheten, så var det alltid et fokus på at dette handlet om økonomiske, politiske, sosiale forhold. Det handlet ikke om religion, ble alltid veldig understreket. Børge Brende sa at dette har ingenting med islam å gjøre, dette er misbruk av religion. Og flere prominente muslimer har sagt det samme. Terror har ingenting med sann og ekte islam å gjøre. Jonas Gahr Støre sa da, all retorikk som kobler muslimer med fare, vold og terror, må vi slå ned på. Og jeg skjønner jo hvorfor det viktig å si det. For det første så jo de aller, aller fleste muslimer selvfølgelig mot terror, og ikke minst så vil dette fokus på at islam fører til vold, ikke sant? Det skaper splittelse, fremmedgjøring, kanskje i sin tur enda mer vold. Så derfor så det jo viktig å dempe dette her. Men jeg er ikke politiker. Jeg vil vite hva som er sant. Det er på en måte min karakterbrist. Og alle som har gravd litt mer i dette her har jo oppdaget bildet litt mer sammensatt enn Støre og de andre vil ha det til. Dette her det indoneseren, og jeg uttaler sikkert feil, Yahya Khalilistakuf, som i et land med 225 millioner muslimer leder for den største muslimske organisasjonen i Indonesia. Det en moderat organisasjon, 50 millioner medlemmer. Han sa i et intervju med Time og Frankfurter Allgemeine følgende: vestlige politikere bør slutte å late som om ekstremisme og terrorisme ikke har noe med islam å gjøre. Det en klar sammenheng mellom fundamentalisme, terrorisme og de grunnleggende prinsippene i ortodoks islam. Så lenge vi ikke klarer å være enige om dette, vil vi ikke klare å bekjempe fundamentalistisk vold i islam. Og det han og mange andre islamske skriftlærde har påpekt, da, det ikke sånn at IS helt ukyndige i når det gjelder Koranen. Deres fiendskap mot ikke-troende har de hentet fra steder i Koranen. Mohammed Guds sendebud, og de som med ham harde mot de vantro og gode mot hverandre. Når IS gir ikke-muslimer valget, konverter til islam eller dø, så begrunner de det fra Koranen: drep avgudstyrkerne hvor dere finner dem, pågrip dem, beleire dem, legg bakhold for dem overalt, men hvis de omvender seg, forretter bønnen og betaler rituelle bidrag, så la dem dra sin vei. Fremming av terror i de vantros hjerter vil jeg kaste skrekk. Så selv om det finnes mange grunner til å ikke fokusere på sammenhengen mellom islam og vold, mellom religion og vold, så begynte jeg å grave litt. Jeg ville komme til bunns i hvordan religion kan føre til grusomheter. Hvorfor det kan gå så galt av sted når folk tror. Og jeg vil i dette foredraget da trekke frem tre grunner til at jeg litt redd for religion. Å, det skulle komme en lyd egentlig, men den kom ikke ut. En veldig fet lyd. I Norges grunnlov, dette første grunn. I Norges grunnlov i versjonen fra 1814 så står det følgende. Den evangelisk-lutherske religion forbliver statens offentlige religion. De innvånere der bekjenner seg til den forpliktet til at oppdrage sine børn i samme. Jesuitter og munkeordner må ikke tåles. Jøder fremdeles utelukket fra adgang til rike. Dette her var jo
en skamplett allerede da, kontroversielt. Wergeland kjempet mot dette her, mange andre også. Og i 1851 så ble den strøket, den såkalte jødeparagrafen. Samme med det, paragraf 213 i straffeloven 1902, som, hvor det står, finner utuktig omgjengelse sted mellom personer av mannkjønn, straffes de, der herre gjør seg skyldige eller som medvirker dertil, med fengsel inntil ett år. Lesbiske slapp unna en eller annen grunn, jeg vet ikke ordentlig hvorfor, men denne ble også strøket i 72. Så Norges lover revideres hele tiden i takt med hvordan våre moralske vurderinger endrer seg. Mens med hellige tekster så er det litt annerledes, Koranen eller Bibelen. Så når Paulus skriver i sitt første brev til korinterne, vet dere ikke at de som gjør urett ikke skal arve Guds rike, la dere ikke føre vill, hverken de som driver hor, de som yrker avguder, eller de som bryter ekteskapet, hverken menn som ligger med menn, eller som lar seg ligge med, hverken tyver, grådige, drukkenbolter, spotter eller ransmenn, skal arve Guds rike. Og dette er en av grunnene til at en del kristne har et litt kjelkete forhold til homofili, fortsatt. Ikke alle, men en del. Og i evangeliet etter Johannes sier da Jesus til disiplene, «Jeg er vintre, og dere er grenene. Hver gren som ikke bærer god frukt, blir hogd ned og kastet på ilden.» Ganske harde ord, for det handler ikke bare om grener dette her, selvfølgelig. Brev til Galaterne, Paulus, vi har sagt det før, og gjentar det nå. Hvis noen forkynner et annet evangelium enn det dere har mottatt, forbannet være han. Og det er klart, når sånne skriftsteder blir stående der, så som målbærer en sånn syn på kjettere og vantro, så har selvfølgelig det hatt sine konsekvenser, som vi vet. Er det noen som har hørt om katarene? Noen har hørt om katarene? Halvor, du har hørt om det selvfølgelig. Det var en kristen sekt som spredde seg i Sør-Frankrike og Nord-Italia på 1200-tallet. De trodde at det var to guder i stedet for en ond og en god. Her er de avbildet av i samtalen med pave Innocentius den tredje. Og det er ikke så mange som har hørt om katarene i dag, annet enn indirekt, for katarer er utgangspunktet for ordet kjetter. Og disse menneskene ble rett og slett utslettet. De finnes ikke lenger. Pave Innocentius sendte sine soldater mot katarene, drev dem ut av sine byer, henrettet dem, drepte 200 000. Og selv om jeg vet at det er forskjellen på tekster og den religiøse praksis, så vil teksten som leses av religiøse, til forskjell fra sekulære lovtekster, aldri forandres og tas ut, fordi de er hellige. Og da vil de kunne tolke selvfølgelig på nye måter, men hele tiden så vil disse tekstene, med sine tanker fra Midtøsten for over 1000 år siden, bære i seg muligheten for barbari. Som vi har sett i dag, og har sett i Europas historie. Så kan vi drive og si at disse har misforstått og misbrukt Bibelen eller Koranen, men folk som begår disse grusomhetene i religionens navn, har som oftest lest og forstått sin hellige tekst. Så det er den første grunnen min. Baserer seg på gamle tekster som anses som hellige. Litt som faremoment, synes jeg. Nummer to. I Europa i dag så lever de fleste religioner ganske fredelige sammen, og troen i Europa er veldig tolerante, en sterk økumenisk bevegelse. Men slik har det selvfølgelig ikke alltid vært. Etter Luther og reformasjonen så var det ikke sånn at den katolske kirke sa, «Å ja, dere får tro hva dere vil, vi tror jo på samme Gud alle sammen, så». Det var jo starten på omtrent 120 år med kontinuerlig religionskrig i Europa. Kriger som i dag er glemt av veldig mange, men navnet på dem sier jo en del, ikke minst om hvor lenge de varte. 80-årskrigen, mer eller mindre 80 år. 30-årskrigen, 8 millioner tyskere ble drept, og det er ganske mye i en tid hvor folketallet er mye lavere. Franske religionskrigene, 3 millioner franskmenn. Og selv om disse krigene selvfølgelig også hadde økonomiske, politiske, sosiale årsaker, så, altså 80-årskrigen var jo også nederlendernes frigjøringskamp, ikke sant? Så fikk disse krigene mye av sin intensitet og ekstra motivasjon. Det var bensin, disse religiøse motsetningene, særlig da mellom katolikker og protestanter. Så her er Martin Luther, som oppildner de protestantiske sidene gjennom mange konflikter. Han sier, «Stikk, slå, drep. Dør du, så vel deg. En saligere død kan du aldri få, for du dør i lydighet mot Guds ord og befaling, bibelhenvisning, og i kjærlighetens tjeneste for å redde din neste ut av helvetes og djevelens bånd.» Legg merke til det han sier her. Det handler om å redde folk. Det er en god ting han gjør. For religionskrig er jo en sånn dypt moralsk handling. Hvis du virkelig tror at vantro ender i helvete, vil det å tvinge folk inn på en rette sti være det beste du kan gjøre. Bedre at noen hundre eller noen tusen dør nå, enn at millioner opplever en evighet med pine senere. Så dette er det å gå og drepe vantro er et slags folkehelsefremmende tiltak, kunne nesten si.
Så det derfor kirkefader Augustin sa, en god far hindrer sin sønn I å plukke opp en giftig slange, og en god gartner kutter av en rotten gren for å redde resten av treet. Problemet var jo bare at alle parter I Europa mente at motparten var den rottende grenen, men at de selv var det gode grenene på treet. Og religionskrigene der la store deler av Europa døde, en tredjedel av den tyske befolkningen ble drept, og først etter 120 år I da freden I Vestfalen I 1648, så innså man en gryende erkjennelse at religion kan ikke få innflytelse på politikken, fordi det finnes ulike religioner, og alle hellig overbevist om at det rett, så finnes ikke noen løsning på det. Så I Vestfalen bestemte man derfor at den som styrer hvert land kan selv avgjøre hva som skal være den offisielle religion, og folk som bor I det landet står fritt til å praktisere sin tro. Og som andre ord, etter freden I Vestfalen så blir en religion mer en privatsak. Bare på den måten kan vi leve I fred, når det en privatsak. Så da går, dette første skritt på veien, for at religion noe som styrer alle sider av livet, hva slags mat man spiser, hvordan samfunnet skal organiseres, økonomien, alt mulig sånn, til at religion blir noe personlig, noe privat, noe som ikke skal bestemme så mye over samfunnslivet. Dette selvfølgelig en innskrenkning av religionens makt, så Pave Innocent X, skjønte hvor det bare en, erklært at fredsavtalen I Vestfalen var ugyldig, rett urettferdig, forbannet, meningsløs og virkningsløs for all fremtid. Så det dette her som det fine med vår tid. Det dette her jeg redd skal skje. Ikke så bra jobbet med den firkanten der, jeg kunne plassert den inne der. Så dette min andre grunn til frykt. Hvis religion får for stor plass I politikk og samfunnsliv, så utløser det stridigheter med folk som hellig overbevist om at de har rett. Katolikker og protestanter I Europa på 1500-tallet, shia og sunni-muslimer I dag. Min tredje grunn til uro skal handle om moral. De 10 bud gir et godt grunnlag for å oppføre seg pent mot andre mennesker, men en av grunnene til at de 10 bud I dag føles litt utdatert, at de 3 første budene, legg merke til dem, de handler ikke om hvordan du skal behandle mennesker, de handler om hvordan du skal behandle Gud og religion. Men midt på 1700-tallet, mener jeg da, at det begynner å spre seg en helt ny forståelse av menneskets plass, av menneskelivet. Tradisjonelt hadde jo kristendommen lært folk at vi sjeler som har et evig liv. Livet her på jorda bare en sånn mellomperiode før evigheten begynner. Men I dag på 1700-tallet så begynner folk å tenke på en annen måte. Det livet her som betyr noe. Folks følelser ikke bare noe som leder deg inn I synd. Følelser skal man ta på alvor. Hvis folk pines, skal man ta det på alvor. Hvis folk glade, det bra. Så da begynte folk å bli at det jordelivet som betydde noe. Jeg har valgt disse to her, for det vanskelig å følge empati med dem. Nei, det ikke det. Nei, det var de vanligste jeg fant på nettet. Så hvorfor var det sånn at folk begynte å kjenne på den måten her? Altså, historikere diskuterer fortsatt hvorfor dette stemningsskiftet kommer. Var det på grunn av forbedret kroppslig hygiene? Det kan det faktisk ha vært. At det lettere å føle empati med mennesker som ikke så skittende og tarvelige. Det kan også være disse brevromanene som kom tidlig på 1700-tallet. Folk I hele Europa gråt og leste om mennesker av motsatt kjønn I annen stand. Og ja, de sa også følelser. Og plutselig spredde seg en sånn følelse av at fader, hvert menneske jeg treffer på gaten har masse følelser. De må vi ta på alvor. Og så skjer den etter dette her, denne nye empatien kan du kalle det, så oppstår det også et nytt begrep, eller det et gammelt begrep, men det blir spredt I Europa, tanken om rettigheter. Et nytt motord på 1760-1770-tallet. Rettigheter. Det gis ut flere og flere bøker med ordet rettigheter I titlen. Her på engelsk. Her ser vi 1760, 1770, 1780, 1790. Rettigheter snakker alle om. Vi har naturlige rettigheter. Menneskets selvinnlysende rettigheter. Det liksom det store buzzordet. Og grunnen selvfølgelig til at det stiger så veldig der, på grunn av den amerikanske selvstendighetserklæringen 76 og den franske menneskerettighetserklæringen I 1989. Og det har en voldsom gjennomslagskraft, disse nye tankene her. Mennesket eier visse naturlige og misselige rettigheter. Disse frihet, eiendomsrett, trygghet og rett til å gjøre motstand mot undertrykkelse, står det I den franske menneskerettighetserklæringen. Og disse rettighetene, men man springer ikke ut fra Gud, de selvinnlysende. Det veldig mystisk. Det selvsagt. Så må det være. Så begynner man å tenke nå, på den tiden. Uhørt 200 år før at det skulle være selvinnlysende. Og det får store konsekvenser, og først den tanken ute.
Når den der ute, så dette var jo opprinnelig ment den franske revolusjonen, da tenkte jo mest på vanlige franske katolikker, så kom protestantene, og gjelder det oss også? Jødene, oss? Kvinnene, og ja, vi også? Og hva med folk fra andre raser, andre land? Er vi også inkludert i dette her? Det får en sånn, ja, motvillig, så må, hadde jeg egentlig ikke tenkt at dere skulle være med, men jo, ja, logisk sett, for det jo selvlysende, ikke sant? Og dermed så skjer det en etisk revolusjon på denne tiden her. Plutselig så forbyr land, mange land slaveri. Se på dette her. Se hva som skjer rundt 1775. Antall land som forbyr slaveri skyter i været. Plutselig så er det så selvsagt. Vi kan ikke drive med slaveri. Selvfølgelig amerikanerne veldig sent ute her. Men i Europa. Og tortur også. Dette har jo vært en straffemetode, ikke sant? Har du gjort noe galt, så må du for å gjenopprette moralsk orden i universet pines og plages. Og plutselig, med denne nye empatien, den tanken om menneskerettigheter, så tenker man sånn, nei, vet du hva? Det er å krenke individets rettigheter. Så da begynner land på denne tiden her, så England og Skottland tidlig ute, men så kommer det sånn ras her sånn. Veldig en etisk revolusjon. Og jeg vil da hevde at denne etiske revolusjonen i opplysningstiden, selv om mange opplysningstenkere selvfølgelig baserte seg på kristen tanketradisjon, så var det også et brudd med tradisjonell kristendom. Unnskyld, spytting. Jeg jo ikke historiker selv, som dere vet, men og mange har jo avvist, etter at jeg sa noe av dette på ytring på NRK, denne brudd-tankegangen, brudd med kristendommen som kunnskapsløst, og hva som fører til hva, ting veldig sammensatt her, men som Einar Thomassen, professor i religionsvitenskap her på Universitetet i Bergen, skrev, 1700-tallets opplysningsbevegelse sprang ikke ut av kirken. Det enkle faktum at opplysningstidens toneadgivende forfattere, alle som en, havnet på en katolske kirkes indeks, altså liste over forbudte bøker, viser etter mål ønskelig tydelighet, sier han. Filosofer som Voltaire, Hume og Kant var alle sterkt kritiske til overleverte teologiske sannheter. Opplysningstidens ideer ble oppfattet som en trussel av kirken, både den gang og lenge etterpå. Så denne påstanden om at kristendommen er kilden til menneskerettigheter, det støter også mot det faktum selvfølgelig at kristendommen hadde en lang historie i Midtøsten og deler av Afrika, uten at den frembrakte da særlig mange av de verdier man har ønsket å gi den æren for i det moderne Europa. Så jeg mener at det er et brudd her, og det er min tredje grunn. De store fremskrittene i Europa har kommet på tross av, mer enn på grunn av religion. Så når Mjåland sier at frykt for religion handler om frykt for det fremmede, så jeg mener at min frykt handler i hvert fall ikke bare om det. Min frykt er den samme som Voltaire. Den som kan få deg til å tro på absurditeter, kan også få deg til å begå grusomheter. Og jeg bare legger til før jeg slutter av Voltaire, som jeg trodde også at religion var nødvendig for samfunnsorden. Hvis ikke Gud eksisterte, skrev han, måtte vi ha funnet ham opp. Uten Gud, ingen moral. Dostojevskij også, om Gud er død, er alt tillatt. Det finnes en tanke der. Bill O'Reilly er kanskje ikke så en religion. Holder folks dårlige sider i sjakk. Ganske vanlig tankegang, dette her. Så det kunne liksom være et argument for religion, kanskje. Ikke minst nå i vår tid, hvor et flertall av norske folk ikke tror på Gud, så hvis Voltaire har rett her nå, så er vi ute å kjøre. Og vi vet jo det at Norge, sammen med Danmark og Sverige, vi er blant de minst religiøse i hele verden, kanskje i hele menneskehetens historie. Så blir spørsmålet, er vi også da umoralske? Og hvis vi ser en sånn oversikt over religionsnivå og korrupsjon, hvor mye korrupsjon er der nede, lite her, være religiøs, ikke religiøs er der, kan vi tenke at korrupsjon er et uttrykk for lav moral i et samfunn. Det er vanlig sånn samfunnsforskermål på moralsk nivå i et samfunn, at alle jukser, alle bedrar. Så ser vi en tydelig tendens. Lite korrupsjon henger sammen med lite religiøsitet, Norge og Sverige på toppen der, så vi har i hvert fall ikke blitt fordervet av å bli gudløse, og når det gjelder lykkenivå også, jeg er på topp som kjent, ikke religiøse land på toppen der. Ok, så derfor er jeg mer redd for religion enn for gudløshet, oppsummert denne tegningen her, militant islamist, militant kristianist, men er det noe farlig med en militant ateist? Nei. Tusen takk for meg. Jeg klarte på 20 minutter. Ja, det er fantastisk. Det er akkurat det som trengs for å holde en god preken. Så formatet er på plass. Ja, flott, Harald. Dette var veldig interessant å følge. Og jeg har jo også fått lov til å se manuset ditt på forhånd og forberedt meg ut fra det. Jeg har jo ikke så mange kvikke, fine illustrasjoner som det du har.
Men jeg skal prøve å kommentere hovedargumentene dine. Og først så vil jeg utfordre deg på denne her problematiseringen. Du forholder deg først og fremst til religion som overbegrep. Og under religion så subsumerer du da kristendom og islam og trent på lik linje. Det var jo veldig talende de bildene du hadde, hvor du la liksom Bibelen og Koranen ved siden av hverandre. Og det er jo ingen tvil om at både kristendommen og islam har begått ganske grove ting gjennom historien. Det er ikke noe grunn til å problematisere det. Kirka har vært med på veldig mye maktbruk mot annerledes tenkende. Du nevnte katarene, vi kunne nevne mange flere retninger. Så den siden av saken er jo på plass. Men mitt spørsmål til deg vil være, ser du kristendommen og islam som like store trusler i dag? Altså denne paralleliseringen med kristendom og islam, den holder jo ikke i dagens samfunn. Det er jo ikke veldig mange annet enn mer eller mindre forskrudde individer som begrunner voldshandlinger med en kristen overbevisning. Men det er dessverre et reelt problem at islam fortsatt brukes til å begrunne terror. Og den opplysningstiden som du svermer for, den skjedde jo da faktisk på kristenmark. Vi kan komme litt tilbake til den etterpå, men den har jo ennå ikke funnet sted i den islamske kulturkretsen. Så kan vi håpe at det vil skje. Men en av grunnene til at kristendom og islam ikke, etter min mening, kan likebehandles, det er at det er noe i det normative grunnlaget som er ulikt. Det er helt riktig som du sier, begge religioner har en hellig tekst. Koranen er jo ord som ifølge islam ble gitt, diktert faktisk, av Gud til Muhammed. Og Muhammed, som i utgangspunktet jo er analfabet, skrev det som Gud sa til ham. Så det er en type verbal inspirasjon. Og alt er jo skrevet i løpet av noen få tiår. Kristendommen har en hellig bok, som er en samling på 66 forskjellige bøker, skrevet på tidsrom over 1000 år, omtrent, og under veldig forskjellige forutsetninger. Og dessuten opererer jo kristendommen med et veldig tydelig normativt skille mellom det gamle og det nye testamentet. Det står jo fryktelig mange ting i det gamle testamentet om for eksempel hellig krig, som jo Jesus selv avviser. I bergprekenen så fremtrer jo Jesus nærmest som en konsekvent pasifist. Og når han tas til fange, så vil jo Peter forsvare han, ikke sant? Og du husker jo hva han gjorde da, når han skulle forsvare Jesus? Jeg husker det gjerne, men gjerne frisk opp minne. Ja. Sånn går det når man ikke blir konfirmert. Ja, det er det. Han hogger av ypperste prestens tjener øre. Og så tar Jesus og helbreder et øre, og så sier han den som selv bruker sverd, skal falle for sverd. Og han sier også, så å si like etterpå, i samtalen med Pilatus, at mitt rike er ikke av denne verden. Og det finnes jo ikke i kirkens historie de første 300 år, fram til keiser Konstantin i 312, som jo blir en kristen og for øvrig innfører religionsfrihet med en gang. De kristne har jo ikke så mye som en lommekniv til å forsvare seg med eller til å utbre sitt rike med. Men islam er jo en sverdmisjon, ikke fra dag 1 riktig nok, men forholdsvis tidlig fra 622, så er jo Muhammed faktisk en herrfører. I den islamske teksten, Koranen, så er det etter min vurdering et visst tolkningsrom. Det er litt forskjellige tekster, de tidligste tidene, tekstene i islam, de som kommer fra Mekka-tiden, er jo generelt ganske fredelige. Men de som er skrevet i Medina etter 622, er jo preget av at Muhammed nå befinner seg i en krigssituasjon, og de ordene som du siterer der, de aggressive ordene mot de vantro, de står jo der. Problemet er jo at det er vanskelig for en muslim i dag å si at Muhammeds ord ikke har gyldighet lenger. Det er jo selve religionsstifteren vi snakker om her. Mens Jesus selv går jo i
i polemikk mot de mest, skal vi si, problematiske sidene i Bibelen. Så her det i Bibelen selv et mye større tolkningsrom. Det mye lengre tid, og det helt nødvendig å lese Bibelen kontekstuelt. Så mener nok jeg at det også mulig til en viss grad å lese Koranen kontekstuelt, og det skjer jo, og det finnes jo også liberale muslimer, og det må vi jo rett og slett heie på. Men jeg mener rent sånn fenomenologisk sett, så disse to religionene fundamentalt ulike i utgangspunktet når det kommer akkurat til det som ditt poeng, nemlig synet på vold, synet på krig og forholdet mellom religion og det du kan kalle for politisk myndighet, da. Islam jo egentlig en religion som krever å bli satt igjennom, ikke bare som en privat tro, men som en samfunnsordning gjennom sharia-loven. Så går du litt inn på historien, og du sier jo selv at du ikke en historiker. Det kan jeg for så vidt bekrefte, da. På en annen side så nyanserer du litt det du sier. Du sier jo at 80-årskrigen var en del av Nederlands frigjøring av Spania. Men 30-årskrigen, hvem hovedkontrahenten i 30-årskrigen? Det jo det katolske Habsburg-dynastiet og det katolske Frankrike. Så å gjøre det til en religionstid mellom katolikker og protestanter, det jo et krevende prosjekt, men vi må jo også huske på at svenskene også involverte seg. Så det er et element av religionskrig i 30-årskrigen, jeg helt enig i det. Jeg tror det vanskelig å sette det på formen. 30-årskrigen en religionskrig. Så har du et frisk Luther-sitat om stikk, hugg, drep og så videre. Og hvis du gjør det, så skal det gå deg godt til slutt. Det jo litt sånn partykiller i Luther-året, synes jeg. Ja. Å komme med den der, men... Vi får vel bare svelge unna. Og det klart at Luther jo ikke gjenstand for tro i vår sammenheng. Han en reformator som har rett til mye og som tar feil i ganske mange ting. Og det ordet du henter der, det jo ikke hentet fra religionskrig, men det hentet fra kampen mot bønnene 1525, hvor han ser at det brer seg et opprør, der kommer et mulig anarki, og det er han veldig rent for, og derfor så sier han til fyrstene, nå må dere stoppe dette og bare slå dem ned. Forskjellen på Luther og den katolske kirke før han jo at Luther har jo ingen armer. Ikke sant? Luther burde på mange måter være litt sånn helt i din fortelling, fordi Luther innfører jo denne toregimentslæren, hvor han sier at i kirken så styrer Guds ord, og der styrer troen, der styrer åpenbaringen, men i samfunnet så styrer fornuften. Slik at når han appellerer til fyrstene, så gjør han det egentlig på så å si rasjonelle premisser. På denne måten så kan de forhindre opprør. Det egentlig ikke en type religionskrig. Men som sagt, det jo ikke noe poeng å forsvare Luther i alle sammenhenger. Men hans begrunnelse for voldsanmeldelse en annen enn den som man fant i middelalderen. Så kommer det som... På en måte mitt litt offensive trekk. Nå har jeg liksom gått litt inn på din banehalvdel, og kjenner at du har mange gode poenger. Det gir jeg deg uten videre. Og det ikke noe, jeg gjentar, det ikke noe poeng å redde kirka i historien. Der det fryktelig mye galt. Men jeg har lyst til å utfordre deg på opplysningstiden din. Og dette at det et brudd mellom kristendommen og opplysningstiden, og hele denne menneskerettighetstankegangen, dette med rights. Det jo beleilig at du da siterer fra den franske og ikke fra den amerikanske revolusjonen. For i den amerikanske uavhengighetserklæringen fra 1776, som jo eldre enn franske, som inspirerer den franske, så vet du helt sikkert hva som står. Der står det jo, we hold these truths to be self-evident. Så langt så har jo du sitert rett, men så går det jo gjerne fra... Nei, jeg siterer ikke fra amerikanske, jeg siterer fra amerikanske. Nei, ikke sant akkurat det? Ja. Og grunnen til det jo at du vet at i amerikanske rettigheten, erklæringen, så kommer jo Gud. Ja. Sant? Filleren der røk på hele tesen din. Ja, får noe se da. Ja. For der heter det... These truths to be self-evident, that all men are created equal, created
equal, that they are endowed by their creator with certain undeniable rights. Altså, de av skaperen utrustet med noen absolute rettigheter. Det gitt dem av Gud. Så her det ikke mye brudd. Her det tvert imot en kontinuitet I den amerikanske historie, som jo grunnlagt av religiøse utvandrere fra Europa. Så det jo riktig at Thomas Jefferson selv var jo ganske fri I forhold til tradisjonell kristendom. Kan ikke låne pennen din, Halvar? Nei. All right, da. Du hadde ikke, legg meg til at han ikke hadde noen penn. Ja. Han regnet ikke med at det kom noe som verdt å notere. Nei, det ja, sånn kan det gå. Det bare kort tidsukommelsesminne som var fulgt opp med. Så, klart, ja. Så dette som selvinnlysende I 1776 I USA, det altså da begrunnet I en form for gudstro I hvert fall. Og så tror jeg, så jo jeg selvfølgelig enig med deg, Harald, at både for deg og meg I dag så fremstår jo menneskerettighetene som selvinnlysende. Men det jo et Det jo noe du må forholde deg til, at I den grad disse menneskerettighetene realisert I for eksempel ytringsfrihet, trosfrihet, rettsstat og demokrati, så det jo i den kulturkretsen som preget av kristendommen at dette realisert. Det ikke i Asia. Du finner jo veldig få, bortsett fra Japan, som et moderne demokrati, så det jo lite av den slags der. Hvis du går til den muslimske verden, så jo trykkefrihet og ytringsfrihet bortimot ikke eksisterende. Og det jo på grunn av den problematiske siden ved islam, som jeg snakket om tidligere. I India så har man jo fortsatt et religiøst opprettholdt kastevesen, selv om det forbudt. Så eksisterer det som en type religiøs institusjon. Så at vi kan vel ikke utenmere si at dette selvinnlysende, selv om det selvinnlysende for deg og meg. For vi to har det til felles at vi har vokst opp I en kristen kulturkrets. Og det spiller ingen rolle om man troende eller ikke troende, for disse verdiene de ligger etter hvert I det norske genmaterialet. Og når kristendommen kom til Romerriket, for nesten 2000 år siden, så var det jo en helt ny måte å tenke om mennesker på som bare kom. For eksempel så var det jo vanlig I Romerriket at man tok liv av nyfødte barn som man ikke ville ha. Og det gikk jo veldig sterkt ut over jentene. Slik at i byen Roma så har man jo funnet ut at det var en skjevfordeling mellom kjønnene på 130 menn på 100 kvinner. Det ikke en naturlig fordeling, men det skyldes at man rett og slett kvittet seg med uønskede jentebarn. Dette ble det jo slutt på når kristendommen kom. Når kristendommen kom til Norge, så ble det også forbudt å sette ut barn. Det ble forbudt å begå hevndrap. Typiske humanistiske verdier, vil vi si I dag. Jeg veldig enig med deg når du trekker frem de nordiske land som modellland. Det tror jeg det god dekning for, og det vil jo veldig mange mennesker I verden si. At de nordiske landene har lykkes langt på vei å bygge mønstersamfunn. Og jeg også enig med at disse nordiske landene på mange vis sekulære, og at folk, et flertall av befolkningen, sier at troen ikke veldig viktig for oss. Men det forhindrer jo ikke at nettopp de nordiske land, mer enn noe annet land, preget av nettopp en luthersk kristendom. Ved at du hadde statskirke gjennom hundrevis av år. Og denne tanken som du finner hos Luther, om at alle troende har rett til å lese Bibelen på sitt eget språk, og de har også rett til å tale offentlig, og de har til og med plikt til å legge frem sitt syn på troen hvis de opplever at noen forkynner på tvers av evangeliet. Og Hans Nielsen Hauge jo den som på en måte tar dette ut I en politisk praksis ved at han reiser rundt og forkynner evangeliet og starter foreninger hvor folk da kan forkynne Guds ord. Og tilsvarende bevegelser har de jo også I de andre nordiske landene. Så jeg vil jo si at det at de nordiske landene I dag fremstår som vellykkede samfunnsmodeller med lykkelige mennesker, det faktisk en sammenheng mellom det, og det at vi har for det første en tusenårig kristen historie, og at vi preget av lutherdommen,
som i sin konstruktion är mer demokratisk än den katolska kyrkan, som ju är en hierarkisk och ganska auktoritär konstruktion. Så vill jag också bara nämna helt kort när det gäller din helt Voltaire, att en av de som präget han mest är John Locke på 1600-talet, som ju begrunder att människan är olik från djuren för det är skapat av Gud med ämne till förnuft. Så också det är ju en kristen rot i upplysningstiden. Så är vi eniga om att det är väldigt många andra faktorer som också spelar in. Det är ju inte så att kristendomen har varit alene på arenan. Men det har varit där som en väldigt bred ström som är så pass bred och så pass stor att det faktiskt är vanskligt att få öga på den, för den är på en måte överallt. Det är vanskligt att peka på kristendomen i samhället och säga här är den och där är den inte. För den på en måte har sildret och rent som en älv över landskapet i Norge tusen år. Och så helt till slut så vill jag bara utfordra dig på gudlösheten din. Gudlöshetens historia, den fortäller du inte. Den är ju inte bättre än den kristendomens historia. De två största terrorbevegelser i det 20:e århundradet är kommunismen och nazismen, som bägge har ett gudlöst utgångspunkt. Den franska revolutionen ännu i terror. Det mest humana de finner upp är giljotinen, så att människor slipper att lida. Detta är ting som du inte nämner i din historieframställning. Du nämner ju heller inte, visst du antyder på slutet, att tanken om människovärde och rättigheter är i princip tillgänglig för alla. Och det är jag helt enig i. Men jag syns du går lite fort runt den tanken, vad sker med människovärde hvis man inte förankrar den någonstans? Idag så hållt Peter Singer, som är etiker och filosof, känd i internationell störelse, hållt exfil-föreläsningen i Oslo, och det är en typ av sån äresföreläsning. Peter Singer är ju ateist, och han menar att det är inte någon grund till att tänka människovärde i det helt tatt. Människor må i princip behandlas likt med djuren, och det betyder att ett djur med hög bevissthet har större värde än ett människa med låg bevissthet. Därför inför Peter Singer tanken om dra på nyfödda in till 28 dagar. Och han håller alltså då exfil-föreläsningen i Oslo idag. Det syns jag är ett lite som tankeväckande dräck i tiden. Det är gudlöshetens etik i yttersta konsekvens. Det är faktiskt ett poäng i oss att spöra, varför ankrar du etiken hvis du inte har Gud? Är inte Singer lika rationell och lika intelligent som en annan form för etik? Nu säger ju inte jag att gudlösheten nödvändigtvis må landa där, men den har landat där för och den kan landa där igen. Det håller inte att bara se på människor rent biologisk, empirisk och fysisk. För det begrunnar ju inte människovärde. Det blir ju väldigt olika från schimpansen, där 98% av genmaterialet som är likt. Så var hämtar vi då begrunnelsen för att människovärde, och också då det mest svake och ska vi säga till synlatne hopplösa människoliv är mycket mer värt än själva mest begavade djur? Det är en vansklig tanke att införa hvis du inte har en gudstro som säger att det här är något som är skapat i Guds bilde och som därför är uvärderlig oavsett i vilken form det kommer. Tusen tack för inspillene dina. Jag har prövd att ge någon kontringer tillbaka, och jag gläder mig till samtalen. Ja, hvordan var och vad upplägget nu? Är det nu är det skit från hofta? Ja, vi har där många ting jag på något jag inte oenig som det heter. Kulpen. Ja, självklart. Är det någon som har en kulpen till den mannen? Jag har varit så länge hos mig att jag följt mig min, tusen tack. Jag är inte så. Jag lånte bort en genser till en fyr en gång kompis som sa nej, nu har den integrerat i garderoben min, den som den. Nej, alltså de tanken du gör om islam som en mer ett mer politiskt projekt och på måte med en slags större iboende våldlig potential är jag helt enig med dig. Jag det Luther sätter igång är helt klart, han sätter igång
väldigt mycket som man inte hade planlagt självklart. Och jag är helt enig med det också att väldigt mycket av den där den nya fria tankegången som kommer i Nordvästeuropa då särskilt, den springer ut av det fria tankerommet som protestantismen ger dem. Så mycket av det brudne med religionen är på något en ointendert konsekvens av, tänker jag då, av mycket av det arbete Luther gör. Så jag på något jag ska och det att man får folk att läsa och skriva gör helt sånn, är helt fantastiskt och sätter också igång enorma krafter som ingen har översikt över. Och så men där syns här och så är det med den amerikanske uavhängighetserklaringen. Alltså på den tiden var kommer människorna från den bästa teorin man hade var att vi var skapt. Så jag tror detta känner du kanske bättre men jag tror att de som skrev den här var mycket fram och tillbaka om du skulle ha med skapare eller inte vet jag vet att Virginia den staten när den skrev sin uavhängighetserklaring så var det inte med någon skapare men tanken var väl på den tiden att Gud har skapat allt och så trukket sig tillbaka. Tror jag var en vanlig tanke bland många av dessa men detta detaljen här känner du bättre än mig så det med skaper här är liksom du hade varit gal på den tiden hvis du inte trodde på en skaper på en måte. Evolutionsteori ingenting som fantes. Okej. Okay. Så långt är vi liksom sån ganska eniga. Så är det detta med gudlöshet. Jag måste bara ta det. Alltså du jag har hört det där för att gudlöshet kan också föra till anarki och det är självklart men gudlöshet i sig själv är ju inte någon är ju inte ett tankesystem. Det är bara fravär av något. Mm. Så att först och främst så kännetecknas ju kommunismen och nazismen av att den är en politisk utopisk ett politiskt utopiskt system. Idag kan vi lida mycket och drepa folk för i framtiden en gång så vill vi få det gott. Og det är den tankegången som är skummel, ikke sant? Ja. Istället för att det här och nu, det är våre liv och nej, om 1000 år. Det är uppskriften till terror. Så ja, det är självklart det att du inte tror på Gud är inte någon garanti för att du får ett bra regime. Det är jag helt enig. Men då syns jag det som jag syns är väldigt intressant är detta med att det inte förankrar och det är ju akkurat den bekymringen Dostojevski hade också och många andra du måste förankra det något det själva metaforen är ju hur en båt utan anker den driver ju av gårde inte sant men att, och det är ju på något sätt det riskabla med det moderna projekt vi det är inte förankrat men förankringen ligger i det mellanmänskliga intuitionerna våra vad vi blir eniga om är riktigt det är en evig kamp en evig diskussion Peter Singer kommer och säger vi ska drepa barn de flesta reagerar väldigt på det jag har inte tro på att Peter Singer kommer till att vara med och författa en norsk lovgivning på bioetik men det är på något sätt det svaga och det sköra med det sekulära projektet sånt som jag ser det. Det är inte vi har inte någon helig text i bånd, vi har några mänskligheter men det också står och vacklar lite, ikring sant? Hvis du börjar att ställa de goda frågorna, allikevel menar jag att detta är bästa system vi har. Och då kan jag inte försvara det rent logiskt, men jag kan försvara det empiriskt med se vad vi har fått till med det moderna rättighetsbaserade system vi har nu. Jag tänker att jag vill också slå lite tillbaka här nu Halvor för du säger att vi må ha en baserad på en att Gud vi är skapade i Guds bilde. Hvis vi säger att mänsklivet är helig, hvis vi inför ett sån helig element så kan det ha lite skadliga konsekvenser för då blir det plötsligt sån att ett befruktet ägg det är skapt av Gud, det är livet allerede där. Men intuitionen vår är liksom nej, det är bara en cell, det är ännu inte blivit ett människa. Och det är ju ett viktigt spørsmål om det är blivit ett människa eller inte för många medicinska studier och sånt kan nettopp göras på befruktade ägg, ikke sant? Och hvis du har då ett religiöst förankrat synspunkt så är det no-go zone och röra i de äggen där. Har du ett sekulärt väl låt oss diskutera hur länge kan vi hålla på ska vi liksom dyrka fram ett foster som börjar få ansiktsträck? Nej, vi måste tillbaka därför, ikke sant? En eller annan sån. Igen, det är lite ute och flyter här och det känns så rart och skummelt att vi liksom inte har det helt fast, men det är det moderna projekt. Vi är en båt som byggs om ute på öppna havet och vi är inte förankrat helt. Och det har visat att vara det bästa, märkligt nog. Stick motsatt vad Voltaire och Dostojevski och Bill O'Reilly då tror. Så det är på något mitt svar på det att din frykt är skrivbordsbaserad, inte empiriskt baserad. Det var det. Ja, för det är samtalet. Ja, det är samtalet.
Nej, men detta är väldigt bra. Jag följer dig på, alltså när det kommer till det praktiska, Harald, så tror jag att du och jag kunde ha haft en väldigt ordentlig samman. Hvis vi hade haft ansvar för att styra detta landet. Nej, inte jag, men du kanske. Nej. För att det ville ju inte vara viktigt för mig om du hade en helig text eller inte. Alltså det är inte på det nivået, selv ikke i Stortinget så driver ju KrF-politiker och läser upp från Bibeln. De är nødt att bruka rationella argumenter. Och det är ju intressant också att se vad som skedde med Jürgen Habermas, som ju är en helt i den herrskapsfria dialog. Alltså det herredömefria dialogen som han utvecklade på 60-70-talet, och så alltså Frankfurterskolan och detta antiautoritära som ju är infiltrerat i studentupproret allsammen. Och han säger att vi måste ha ett samhälle där det är fritt och där ingen vinner fram i kraft av auktoritet och maktposition, men i kraft av argumentens tyngde. Och i utgångspunkten så är Habermas därför skeptisk till religiöst begrundade argumenter, för han säger att de hämtar ju sina argumenter från en helig text. Det är inte en rationellt tillgänglig bas. Och därför så må de hämta argumenten andra steder. Nu har ju Habermas efterhvert vänt argumentationen mer över i riktning av att säga att det är helt nödvändigt att de religiösa kommer upp på banan med sina argumenter. Men deras gyldighet avhänger av om de kan göra detta allmänligt tillgängligt för oss andra, för han är ju själv ingen troende då. Och det tänker jag är ett väldigt ordentligt grundlag för ett politiskt ordskifte. Du ställer på ditt sted, jag ställer på mitt sted. Jag har ju en etik som är förankrad i en gudstro. Du har en båt som du snäcker på, akkurat som Noah, inte sant? Du har hört om Noah? Ja, okej. Okay. Jag vill bara checka Noah faktiskt. Ja, jag vill bara checka Noah. Alltså du har en båt som du snäcker på en vis, och det är helt ordentligt. Och jag är enig att det sekulära projekt och den icke-religiösa etiken är på många måter en väldigt skör ting. Men det är den bästa. Det är ju det är på det planet vi måste mötas. Inte sant? Det är ju på det nivå vi måste snacka samman. Så är jag likväl då upptatt av icke och på en måte vinna någon hegemoni för kristendomen, för den tiden är för längst förbi, inte sant? Och jag kan nog inte tvinga någon till att säga att det måste tänka sånt som jag, för att det säger Guds ord och det säger biskopen, och därför så är det sånt. Men jag hämtar mina argumenter ifrån denna tron, och jag tror denna tron är god. Jag tror att Gud vill det bästa för människor. Men jag måste invitera dig in i den här samtalen på dina premisser. Så är jag då lite grann upptatt av hur skör är denna konstruktion som du också inrömmer är skör. Kan det tänkas att vi är inne i en utveckling där samhället på en måte blir kallare och kallare, och materialismen vinner mer och mer övertaget, hvor forakten for det svake vokser frem. Jeg sier ikke at det er noen naturlov, men det kan være en utvikling. Du ser jo en del trekk i tiden som er bekymringsfulle, for eksempel hvordan Europa forskanser seg nå mot flyktningene fra sør. Du begynner å få den her «vi holder på vårt». Det er en veldig ukristelig tanke. Kirken har jo alltid tenkt at solidariteten ligger på de svakes side. Och det nettopp det att religion missbrukas till att hålla folk ute, för det truer vår kristna identitet och vår kristna kultur. Det intervjuade argumentet menar jag djupt ukristligt. Kristendomen visar ju sin sannhetsgrad i den graden öppna för de andra och inte tvivlar på sin egen position. Ja. Ja. Ja, hvis jeg bare lar det gå, jeg synes det er på en måte en ny tematikk det jag ska säga si nå lite grann, men det är ju du säger att det blir kallare och kallare, det hör jag sa inte att det nödvändigtvis blir. Nej. Men sett att det nå kommer en ja. Situation, inte sant? Ja. Hvor det blir knappet på resurserna. Ja. Hvor det blir alltså klimatkrisen förvärrar sig, låt oss säga att det smäller en bomb eller två bort i Korea, inte sant? Alltså du får ett helt annat ja. Klima. Ja, det är ju sånt som är väldigt intressant. Och då går folk i fästningarna. Ja. Är rädd för. Ja, det tänker jag också, vi att det vi på något sätt upptäcker lite nu när det blir för mycket press är att det självbilde vi hade
vel ikke var helt riktig. En nasjon et kollektivt egoistisk projekt. Det vi sier når vi lager en nasjon og en velferdsstat at hun 60 år gamle damen i Mandal som trenger trygd viktigere for oss enn folk fra Syria. Det velferdsstaten jo som du vet ikke basert på veldedighet, men det basert på gjensidig altruisme. Du gjør din plikt, og så krever din rett. Og hvis du ikke bidrar til fellesskapet, så du en slags snylter. Derfor det veldig farlig når du får inn folk som ikke kommer inn i arbeid, ikke sant? For da oppdager vi at dette jo et spleiselag. Det jo ikke sånn, vi ikke en veldedig organisasjon. Så det på en måte det harde og det tøffe ved den moderne velferdsstaten. Det ikke solidaritet, sånn som den solidariteten det norske samfunnet bygget på, ikke først og fremst en medfølelse for de svake, men det en sånn pakt. Hjelper jeg deg, hjelper du meg. Og det oppdager vi, liksom det sånn sett de interessante tider, men som en av mine helter, en svensk statsviter som heter Bo Rothstein, sier, det finnes for få moder Teresaer i verden til å bygge et samfunn på det. Det finnes en menneskenatur som altruistisk og som vil hjelpe de svake. Den kraften så svak sammenlignet med den jeg hjelper deg, du hjelper meg logikken, gjensidig altruisme. Så for å få til et velfungerende samfunn som skaper alle disse lykkelige menneskene, så må man basere deg først og fremst på den kraften mer enn på solidaritet med de svake. Det en tøff, liksom, en tøff erkjennelse, men det tror jeg en sånn erkjennelse som kommer til å komme nå når presset øker, hvor milliarder av mennesker vil måtte flytte fra deler av jorda hvor det blir for varmt til å bo, for eksempel. Så det bryter jo på med en kristen etikk. Samtidig redd for at det også en mer bærekraftig måte å bygge et samfunn på kollektiv egoisme, mer enn på veldedighet. Da. Så jeg enig, kan bli tøffe tak fremover. Men jeg tror ikke det mulig å lage en nasjonsstat på noen særlig annen måte. Eller hva tror du? Nei, men nå slår jo på en måte realisten inn hos deg da du sier at denne kollektiv, altså denne nasjonen som på en måte lukker seg og ivaretar sine egne interesser, den mer bærekraftig enn den som da kanskje litt ukritisk og naivt åpner seg for flyktningene da. Ja, og det høres ut som en sånn, jeg jo sosialdemokrat, dette jo Grete Brochmann i Brochmann-utvalget har kommet med noe av de samme tankene, så det ikke sånn veldig kontroversiell analyse sånn sett. Så jeg liksom spent på hva blir kirkens rolle i dette her. Skal dere på en måte ta hensyn til, sånn som jeg tenker, så finnes en slags menneskenatur vi må basere oss på for å bygge et godt samfunn? Eller skal vi sette opp noen idealer for hvordan vi skal være som kanskje på lang sikt vil skade de svake? Fordi systemet rakner? Det jo en veldig interessant spørsmålstilling. Du vet, det finnes ett dogme i en kristne tro som kan bevises. Og det jo ikke Gud, selvfølgelig. Men det arvesynden. Altså, den der. Det mener jeg rett og slett empirisk fastlagt. Ja, si litt mer om hva arvesynden. Arvesynden betyr jo ikke nødvendigvis at det noe der som ligger i genmaterialet, men det altså noe som følger hele slekten. Og djevelen selv. Ja, det. Men da var det dårlig timing, altså, for var jeg som hadde ordet. Jeg mener selvfølgelig ikke at synden biologisk og ligger i genmaterialet, men altså, dette noe som kjennetegner oss som slekt, og det kanskje må det være som for å overleve, vil en evolusjonist si. Du må ivareta dine egne interesser først. Altså, den som hele tiden deler og snill og grei, risikerer faktisk å bli sittende naken og sulten igjen. Og derfor så det nødvendig med en viss motvekt mot altruismen. Og det også da av de litt rå sidene ved Luther, at han sier at mennesket i bunn og grunn en synder som da ikke kan frelse seg selv, men som må opplyses og kalles av Guds ånd. Og så kan man gjøre det gode på samfunnsplanet. Alle kan gjøre det gode på samfunnsplanet, men den hele og fulle kjærligheten, den mennesker ikke i stand til. Det som mitt prosjekt som biskop da, og som kirkeleder, det jo å sørge for at kjærligheten har vekstvilkår i dette samfunnet på det etiske plan. Jeg tror ikke at du kan sikre dette her med lover eller for den saks skyld filosofiske tekster som forankrer etikken i Gud. Vi har jo ikke nok en grunnlov som sier at verdigrunnlaget for å bli av kristen og humanistisk arv, det synes jeg en veldig flott formulering.
Jeg har skrevet en bok sammen med Henrik Syse faktisk om denne kristne humanistiske arven som du skal få etterpå. For jeg regner med at du ikke har den. Jeg har den ikke, da. Nei, ikke sant? Nei. Så den kan du hygge deg med på veien hjem, da. Ja. Men jeg tror ikke det går an å sikre kristendommen på noe vis hegemonisk eller ved hjelp av lover. Det er bare i kraft av at kirka rett og slett er kirke, forkynner evangeliet om en kjærlig og tilgivende Gud, snakker opp nestekjærligheten, snakker opp kjærligheten mot de fremmede, mot de som tenker og tror annerledes. Og det er funksjonen til kirken å være en slags sånn timme gresshopper liksom, sånn, på samfunnet som hele tiden minner om at hva som er det gode og riktige å gjøre. Ja, altså, timme gresshopper var vel ikke akkurat den jeg ville ha grepet til. Det var ikke ment sånn nedsettende, altså jeg bare... Ja. Johannes Støperen spiste for øvrig gresshopper. Nettopp, ja. Jeg tenker på det, du. Ja. Men altså, jeg tenker mer på kirken som en kultur midt i samfunnet, ja. Men som er likevel som er bærer av noen genuine kristne verdier som har vært der tvers igjennom kirkens historie. For selv på sitt aller verste, Harald, for eksempel i middelalderen, så hadde jo kirken også motkulturelle bevegelser. For eksempel Frans fra Assisi, munkeordene, det alminnelige troende folket, som rett og slett levde så godt de kunne, men som ikke kom i historiebøkene av den grunn. Det var jo keiseren og kongene som kom der. Så mitt prosjekt er jo rett og slett å være kirke i dette samfunnet, og bygge gode verdier, og skape varme hjerter, rett og slett. For jeg tror veldig mye begynner i hjertet, altså. Ja, så mitt spørsmål var på en måte sånn, hva er skruene og mutterne i den nordiske velferdsstaten? Og da mente jeg at det var sånn gjensidig altruisme, vi hjelper hverandre, ikke sant? Mm. Du bringer inn en sånn nestekjærlighetstankegang. Jeg spurte Bård Vegard Solhjell om det, og han sa, for å spissformulere litt, sa han, nestekjærlighet kan bety velferdsstatens undergang. Og måten han argumenterte for det med var at hvis du lar nestekjærligheten styre velferdssamfunnet, så betyr det at du skal gi mer til de svake. Og det som heter behovsprøving, ikke sant? At i dag får jo alle barnetrygd. Det er ikke sånn at jeg får mindre fordi jeg tjener mer. Alle har gratis sykehus. Jeg trenger ikke betale bare fordi jeg tjener mer enn naboen. Det er likt for alle, ikke sant? Hvis du begynner å la nestekjærligheten styre velferdsstaten, du gir mer til de svake, så vil det skje sånn som i USA, at folk føler at dette ikke er rettferdig. Ronald Reagan kom da på banen, begynte å snakke om welfare queens som utnytter systemet, og klarte da å undergrave den lille velferdsstaten, fjerne den lille velferdsstaten USA hadde, som egentlig var basert på nestekjærlighet, altså behovsprøving, gi mest til de svake, ikke noe til de som har nok. Så har det vist seg at de svake i USA har det jo verre enn i Norge, enda på en måte deres system var mer basert på kristen nestekjærlighet enn det vårt system var, som er mer basert på den der alle skal med, men alle skal bidra. Så det er liksom en utfordring til deg. I teorien virker nestekjærlighet som en helt fantastisk kraft. I praksis er det kanskje ikke bærekraftig, i hvert fall ifølge Bård Vegard Solhjell, da. Som er et sannhetsvitne her. Ja, men han er en reflektert, fin type, synes jeg. Ja, og så er det jo SV-er, og det er litt overraskende at det er advarsel mot nestekjærligheten kommer derfra. Ja, det var det jeg likte godt. Jeg måtte... Ja. Jeg har det på keynote her. Bjørnar Moxnes mener du har det samme for øvrig. Men du vet, altså, noe av forskjellen på Norden og USA er jo at i USA så er det jo de frivillige, det er blant annet kirkene, som på en måte er velferdsstaten. For den finnes jo ikke, egentlig. Så i Norden så har vi ordnet det annerledes. Jeg er helt enig i dette her konseptet med samfunnskontrakt, men det at samfunnskontrakten i Norden er såpass egalitær som den jo faktisk er, det mener jeg er en typisk kristen greie og har veldig sterke røtter fra reformasjonen, selvfølgelig også foredlet gjennom opplysningstiden. Jeg mener, vi må jo bare takke Gud for opplysningstiden. Det kommer tross alt veldig mye godt ut av. Det kommer jo for eksempel potetprester. Ja, ja. Som sørger for at de ikke gikk med nordmenn sånn som de gikk med irene midt på 1800-tallet, nemlig at de døde som fluer, for de hadde jo lært seg å dyrke poteter, ikke sant? Og det hadde jo ikke disse stakkars irene, så de døde jo. Ellers så dro de til Amerika. For mye nestekjærlighet, jeg vil ikke si at det er det som er den store trusselen i det norske samfunnet i dag. Nei. Nei. Så du sa jo også at Bård Vegard Solhjell satte dette på spissen, og jeg er helt enig på spissen sagt, så kan du ikke styre
med nestekjærlighet alene. Det vil jo, da vipper jo alt over. Men vi jo veldig langt unna der. Det jeg tror mitt prosjekt som kirke i dette samfunnet da, på det etiske plan, det jo å være med og dyrke fra mennesker som har et bredere perspektiv på livet enn sin egen krets, da, sin egen navle, og som bruker av sin tid og sine penger på å dele med andre og bygge opp andre, ikke bare i Norge, men også utover i verden. Jeg går jo her i dag med Nål for kirkens nødhjelp, for eksempel. Den type ting da, som jeg tenker vi trenger mer av. Jeg har ikke tatt meg mine nåler. Ja. Nei. Nei. Ja. Nei, ok, så det ja. Nei, så, men hva vil du si til det der, som jeg sa, det med befruktede egg, den type ting? Jeg har lyst til å kommentere på det, at den der, at det er hellig, at tankegang om at livet er hellig kan ha uheldige konsekvenser. Ser du den muligheten, eller er det... Ja, så det er klart at i realiteten så kommer du ikke så veldig langt i kritikken med absolute postulater. Nei. For du kommer jo inn i avveiningssituasjoner. Sånn som det du, for eksempel dette her, hvis du da har et foster som kronisk ikke er levedyktig, for eksempel. Eller hvor tidlig kan det gå inn og så å si betrakte et befruktet egg som et menneske. Hvis man er helt konsekvent der, sånn som noen er, så kan man for eksempel ikke bruke spiral da. Fordi at det hindrer jo det befruktede egget å feste seg i livmoren. Og der har jo jeg en type, også en viss pragmatisk vurdering, ja. Som kanskje ikke er så veldig forskjellig fra din for så vidt. Og jeg liker egentlig ikke å si at menneskelivet i seg selv er hellig. Jeg vil nok heller si at det er ukrenkelig i utgangspunktet. Og det betyr at det er vår oppgave å verne det svake livet, men verden er full av etiske dilemmaer. Du kan ikke bare styre etter boka, altså. Hvis du alltid styrer etter den ideelle kursen, så risikerer du ganske fort å kjøre på skjær. Så hvis du vil holde en ideell kurs, så må du kjøre utenom skjærene, ikke sant? Nettopp for å holde kursen. Ja. Ikke sant? Ja. Hvis du bare kjører det rett frem, så går det gærent, rett og slett. Fordi det er så mange dilemmaer, sånn som du sier. Det er jeg enig i. Du er god på allegorier. Det er det. Du vet, man preker jo. Ja, ja. Ja. Nå er det cirka 20 minutter igjen av denne kvelden. Så nå inviterer vi dere som sitter her, og som har vært tålmodige og hørt på oss, til å delta i samtalen med kommentarer, spørsmål, innvendinger, hva som helst. Det er lov med dumme spørsmål da. Ja. Ja, nei, vi har avtalt med han på forhånd til. Hei. I forbindelse med det dere har avsluttet med, nemlig dette med abort og forskning på befruktede egg, så min refleksjon er at ingen av oss her i salen som hadde vært her hvis vi hadde blitt abortert eller forsket på. Så det er noe med perspektivet på nettopp dette, hvorvidt det er et menneske eller ikke, så blir det i hvert fall. Det er det som er viktig for meg da. Mm. Var det ikke Reagan som sa, jeg har lagt merke til at alle de som er for fri abort er de som allerede er født? Ja. Nei, det er jo ikke noe... Altså, jeg tror at hvis sånn sekulære humanetikere lyver jo for seg selv hvis de sier at det er et enkelt dilemma. Den amerikanske komikeren Louis C.K. sier abort er drap, og jeg er for drap. Så ikke sant? Det er jo... Det lar seg ikke helt liksom, tenke over det sånn løse. Og det er jo derfor. Så jeg spiller bare over til deg. Abortsaken er jo etter min mening ikke et eksempel på en sak hvor du kan merke at noe har skjedd. Altså her har fortøyningene på en måte løsnet litt. Da. Og det er en veldig problematisk utvikling. Jeg leste for ikke veldig lenge siden i Klassekampen en dame som hadde tatt doktorgraden sin. Og hun skulle da i forordet takke abortloven for doktorgraden. Fordi det, jo,
Fordi dette svangerskapet kom nemlig veldig ubeleilig i hennes arbeid. Ja. Men det at hun kunne ta abort gjorde at hun kunne fullføre doktorgraden innenfor den perioden som hun hadde stipendet. Ja. Og da er du ute. Den type kynisme synes jeg er ganske rå. Og den er veldig langt, den vil jeg rett og si er bort mot hedensk. Det er veldig langt ifra en kristen tankegang om hva et menneskeliv er verdt. Og så tror jeg at vi i kirken har gjort en del dumme ting. Blant annet vi har fokusert veldig mye på loven om selvbestemt abort. Den har vi, og den står, og den er egentlig ikke til diskusjon. Det vi burde bruke krefter på i stedet for er å appellere til folks samvittighet. Og tenke som så at vi alle kommer ifra det utgangspunktet at vi er et vergeløst foster. Tenker du det at det er en god ting å gjøre det? At de jentene som da vurderer å ta abort, at det vil gjøre deres liv bedre, at dere minner dem på... Ja, men det handler jo ikke bare om deres liv. Nei, men at... Altså, hele abortloven er jo konstruert rundt dette. At det handler bare om kvinnens liv, ikke ja, sant? Og kvinnens ja, rett. Ja. Og jeg har ikke noe bedre lov. Men jeg har lyst til å si til de som vurderer abort, at det handler jo faktisk ikke bare om ditt liv. Nei, og jeg er ikke så veldig redd for den anklagen at ja, vil du påføre folk dårlig samvittighet? Ja, hvor var verden hvis vi ikke hadde samvittighet? Ja, det kan du si. Jeg tenker at sånn, ut fra et sånt sekulært ståsted, da, så er det åpenbart at de moralske intuisjonene begynner å svikte litt. La oss si du ser fra det runde egget, du alle har sett i tegningene, ikke sant? Frem til ferdig barnet, verdens søteste, mest empativekkende skapning. Evolusjonen har jo sørget for det, at vi er, ikke sant? Men et eller annet sted på veien der, så er det ikke lenger et menneske. Det tror jeg de fleste føler på, men hvor går den grensa? Plutselig er det en klump, og så er det en slags sånn der mark, og så er det en sånn rumpetroll, og så, men der ble, altså, og det er vel, jeg har snakket med Martha Breien, som er en norsk, kjent norsk feminist, hun sa, vi diskuterte, ja, er det abort da eller da, er det avgjørende, når får de fjes, sa hun. Og det var på en måte litt naivt, men på en måte litt sant da, fordi det er det fjeset som på en måte vekker opp intuisjonen vår om at dette er et menneske med en slags sjel da. Så jeg synes det er veldig vanskelig, men det er helt klart at ja, det er et åpent spørsmål, det må diskuteres, men hvorfor vi skal si, hvor vil du sette grensene, eller hva er det som avgjør når grensen settes egentlig? Abort i 12. uke, etter en uke, hva er det nå? Hva er kriteriet for hvor du skal... Jeg synes det er veldig vanskelig selv, men... Nei, derfor så har jo ikke jeg kommet opp med noen forslag til noen ny abortlov. Jeg tror det er rimelig... Men det du vil er å minne de damene om... Nei, altså ikke bare damene, det er jo mennene vi lå som kjent. Ja. Jeg vil snakke til folks etiske vurderingsevne og samvittighet, ja. Og så si, tenk på hva dette handler om. Det er ikke bare din egen horisont som er med her, men det er ett menneske til som er i ferd med å komme på samme måte som du selv kom for 20 eller 30 år siden. Ja, da, det du gjør da er å ta dette fosteret som enda ikke på en måte blitt et menneske, vil kanskje mange si, og gi det en menneskelighet. Ja, men det blir jo et menneske. Fram. Ja, det blir et menneske. Blir det til slutt, ja. Altså, hvis det får vokse. Hvis det får være i fred. Ja. Og det er den naturlige biologiske prosessen. Men du svarte ikke på når den grensa går, du mener bare nei, at... Nei, jeg tilhører jo dem som mener at det er veldig vanskelig å sette noen annen grense enn befruktningen. Ja. Men du må jo håndtere dette her rent praktisk, og jeg mener for eksempel ikke at dette med spiral er noen stor etisk utfordring sånn sett, men det betyr jo at jeg setter jo i for seg grensen helt i begynnelsen, for alle andre grenser er jo relative da. Ja. Er det flere som har lyst til å melde seg på? Ja, overskriften var jo redd for religion. Jeg vokste opp med foreldre som var redd for religion, og likevel så fikk jeg en tro, mer på tross av enn på grunn av situasjonen hjemme. Men jeg kan gjenkjenne det der med at religion kan få fram både, litt spissformulert, både det beste og det verste i folk. Men Harald, jeg er veldig opptatt av litt den der, at hvis en flytter det ut av her og nå-situasjonen, så kan det få fram nettopp sånn ekstremisme som vi er redd for. Men vi kan også få motsatt situasjonen, at vi blir så opptatt av her og nå situasjonen at vi glemmer de store etterfordringene, for eksempel klimautfordringen, som egentlig krever at du tenker utover her og nå situasjonen for å løse den. Og det har han jo sett opp gjennom historien også, at samme type tankegods har på en måte også hatt det sånn, vi bare gjør alt her og nå, for det at ja, du skjønner spørsmålet. Ja, ja. Hva tenker du om hvordan vil du hente kraft utover her og nå for å løse den type etiske utfordringer?
Jeg, det har du helt, selvfølgelig helt rett i. Det er et... dette er, hva er det Churchill sier? Demokrati er en elendig samfunnsorganisering, men det er den minst verste vi har. Fordi... noen ganger så får man lyst til å få en sånn opplyst enevelder som bare sånn, jeg tar kontrollen herfra, tro meg, dette er det beste for oss nå, at vi CO2-utslippene går ned, ikke sant, så redder vi fremtidige generasjoner, og alle er på en måte enige om det, så får vi ikke til likevel, fordi vi tenker så kortsiktig, og det er på en måte litt av det menneskelige natur, vi får ikke helt til å tenke så langsiktig. Jeg tenker jo allikevel at når vi nå begynner å kjenne det på kroppen, flom på Sørlandet for andre gang på kort tid, USA, Houston, de type erfaringene, kan du si at da begynner det å bli for sent allerede, men det er nok det som skal til, og da tror jeg mennesker kan løfte seg og få til det utroligste. Og vi har jo en veldig sånn innovasjonsevne, da, men jeg tror fortsatt ikke på den tanken om at vi gjør noen masse offre her nå for at folk skal få det kjempebra om 1000 år. Jeg tror det leder oss ut i barbariet. Og historisk sett så har jo ting løst seg på de merkeligste vis. Husk at det var et kjempeproblem med hestebæsj i gatene i europeiske og amerikanske byer på 1800-tallet, og folk ante ikke hvordan de skulle løse det. Det var sånn flere meter med hestemøkk, og så kom bilen, gitt, løste alt sammen. Så man vet aldri hva som kommer. Så jeg er jo så unevrotisk, det er spennende å følge med, hvordan skal vi løse dette? Men jeg vet at kirken har engasjert seg mer i miljøspørsmål. Jeg kan ikke si jeg har sånn klokkertro på det, men hva tenker du, Halvor? Kan kirken fikse miljøkrisen? Nei, du hører jo selv at på det spørsmålet er jo svaret nei, selvfølgelig. Men altså, kirka kan jo være med å skape en opinion, da. Og det, jeg tror jo, det er jo fint med kildesortering og alt dette her, ikke sant? Og jeg står jo på å kaste plasten der plasten skal være, og det er ikke måte på. Men de tingene er jo viktige nok, men det er ikke det som forandrer verden. Jeg deler faktisk din teknologioptimisme. Jeg tror det kan skje viktige ting, men det er helt avhengig av politisk styring, og det jeg tror kirka skal bidra med, det er å sette et kraftig press på politikerne gjennom å skape en opinion for... å lede skatte- og avgiftspolitikken bort, altså lede slik at det blir lønnsomt med ikke fossile energikilder. Ja, spille på de på en måte de... Spille på de naturlige markedsmekanismene, ja. Rett og slett, da. Og premiere de som da velger miljøvennlige løsninger, og straffe enda hardere de som da velger håpløse løsninger i et økologisk... perspektiv. Mer enn en sånn moralsk opprustning, at vi må alle liksom... Det også. Ja. Det også, for at du vet... Jo, men altså, du bør jo ikke tenke, Harald, hva skjer om 1000 år? Du kan tenke, hva kommer til å skje med barnebarna dine? Du har jo nødt til å få en liten Johan. Var ikke det riktig? Ikke spill på mitt svake punkt. Jo. Jeg har ingen hemminger. Nei. Altså, du har fått en liten Johan, og Johan får jo en gang en liten Gunnar eller Grete, ikke sant? Herregud, faren min heter Gunnar, er du helt... Ja, ja. Dette er jo helt... Grete tror jeg ikke er så aktuell, faktisk. Nei. Du verden. Ja, da, det er selvfølgelig så... Jo, men altså, det er jo et veldig kort perspektiv. Jeg mener, klimakrisen handler jo om en generasjon. Altså, dette 2 og 3 grader, ikke sant? Hvis det tipper, hvis klima tipper 3 grader pluss, så begynner for eksempel at tundraen i Sibir å smelte. Ikke sant? Og avgi gasser, og isen smelter, og det akselererer og akselererer og akselererer, og da er du på en skli som du ikke klarer å snu lenger. Ja. Så det er et veldig kort perspektiv, egentlig. Og... Det ble heldigvis nedjustert litt nå nylig, husker du det? Et par uker siden. Vi fikk litt et par år siden. Ja, okay. Ja, da. Og jeg også trodde, jeg trodde i min naivitet at det blir litt varme, da bare flytter vi all landbruksproduksjonen litt lenger nord. Men det viser seg at det går ikke, fordi lysforholdene er annerledes her. Det er kortere dager og lengre netter og sånn om vinteren, så vi får ikke til å dyrke sånn som de gjør i de varme zonene lenger nord, så det lar seg ikke løse. Så det er verre enn jeg trodde. Men det vi kan gjøre er å skape et klima hvor disse tingene gripes fatt i raskere, ikke sant? Meningsklima, tenker du nå, ikke ekte klima. Meningsklima. Ja.
som gjør at disse tingene går mye fortere. Det er helt opplagt at i et demokrati så er det faktisk opinionen som til syvende og sist gjør utslaget. Så det jo, men det, jeg har lyst til å spørre deg, det virker som en sånn, den der lagtenkningen, den der som preger oss, psykologien vår, at det har jo blitt sånn nå. Egentlig burde jo at det å redde klima vært noe vi alle var opptatt av, men i stedet har det blitt et venstreprosjekt. Mm. Sånn at mange klikker jo, mange tror jo ikke på at det er, FRP har vært veldig nølende på det, og USA ser du enda større grad. Hva tenker du om å få... Hvordan skal man bryte opp den der? Har du noen ideer til det? For det følger ikke sånne religiøse, ikke-religiøse skillelinjer. Men at det blir at fordi du mener det og det og det, så blir det for meg at da kan ikke jeg mene noen ting av det, selv om i og for seg det er et fornuftig standpunkt. Den lagtenkningen, har du noen verktøy i kassen din for å bryte opp de tingene der? Altså, du må jo tenke utenfor en sånn worst case scenario. Altså, jeg mener vi må, og det er ganske rasjonelt, vi må handle utenfor den prognosen at pessimisten har rett. Hvis optimisten har rett, så er jo ingen fare. Men mange på høyresiden har jo klima... folk som er redde for klimaendringer, de har dem oppe i vrangstrupen. De orker ikke høre mer av det. De mener at det er noe sånn... Sosialistene mistet Sovjet, så nå er det det i stedet. Det er veldig mange i Norge som tenker på den måten her, og ikke minst i USA og en del andre land. Hvordan bryte opp den der? Nei, jeg mener at det er mulig med forholdsvis enkle etiske resonemanger som går på dette med worst case scenario, og som går også på prinsippet som vi sikkert er enige om, nemlig at i en etisk konfliktsituasjon så skal du alltid ta den svakeres parti i utgangspunktet. Og den svakere i klimakrisen, det er jo de menneskene som bor rundt midten av jorda, ikke sant? Hvor varmen blir utholdelig. Og de svakere, også de generasjonene som blir født om 40, 60, 80 år. De er svakere i forhold til oss, fordi at de vil arve dårligere betingelser. Ja, men det er enig, men er det en effektiv argumentasjonsstrategi? Det er jo fint. Da er vi jo to. Ja, sånn, ja. Nei, men altså, dette er jo rasjonelle argumenter. Ja, men du har så tro på rasjonelle argumenter i møte med at folk har den lagtenkningen. Altså, hadde du sittet her med en fyr på høyresiden i USA som er klimaskeptiker, og du sier, ja, la oss se på worst case scenario, det ville ikke flytte vann en tomme, ville det? Eller inch? Nei, men altså, der lander jeg på Hamas. At jeg tror på den informerte og herredømsfrie samtalen. Jeg tror til syvende og sist på argumentenes vekt. Enda studiet viser at hvis du slår noen i hodet med argumenter, motargumenter, så går de bare enda mer inn og forsvarer sin posisjon, så tenker du fortsatt på... Derfor så må du ikke slå dem, vet du. Nei. Du har ikke tenkt på det. Nei, jeg angrer på at jeg brukte det ordet. Nei, ikke sant. Vi må jo snakke sammen sånn som vi gjør nå. Ja, altså, møtes. For halvannen time så begynte jo du, ikke sant, og der de løste, ikke sant, og jeg slo hardt tilbake, og nå sitter vi her og snakker sivilisert sammen. Sånn kan man jo håndtere mange utfordringer. Jeg er fortsatt redd for at du skal der de løse til meg. Nei. Jeg tror du blir litt skremt etter at det visste at farlig nett Gunnar, altså. Ja. Er det noen? Ja. Vi har noen minutter igjen. Ja, vær så god der oppe i midten. Det sitter en ung dame og vinker der i midt i salen her. Ja, jeg har lyst til å gå tilbake til det der med å ha behov, eller snakke om å ha behov for et eksternt verdigrunnlag. Og så ble det sagt at i evolusjonen så er det viktigste å ta vare på seg selv. Og det er jo ikke helt sant, for det er jo egentlig viktigast å ta vare på sine gener. Og de er jo har jo dine barn, mine søsken, mine foreldre, hele slekten blir rundt meg. Og for at min slekt skal ha det best mulig, så er det jo også bra at samfunnet de lever i har det bra. Og da kan man jo leve seg inn i gjerne som menneske, men man ser jo også da i dyreverden at det er dyr som lever i sånne samfunn og har altruistisk oppførsel, altså de får ikke noe gjengjelt der og da, men de får det i det lange løpet. Så jeg ser det som en naturlig utvikling av menneskets moral, og at det ikke er noe eksternt, men at det er noe iboende i oss. Og så blir det sagt at kristendommen er noe eksternt som man kan lene seg på, som er fast. Men da tenker jeg at mennesket, sånn som er nå, den arten vår, den har jo eksistert i 160 000 år. Og Nye Testamentet kom for 2000 år siden. Og den guden som beskrives i Gamle Testamentet vil jo kanskje de fleste her si ikke har verdens beste moral å leve etter.
Ja. Jeg lurte det. Nei, men altså, jeg er veldig enig med deg at jeg tror at evolusjonen ikke bare oppfordrer oss også, eller lærer oss å være egoister. Evolusjonen lærer oss også å ta vare på hverandre. Og jeg leste en interessant artikkel for ikke så veldig lenge siden, hvor noen evolusjonsbiologer mente at nettopp det faktum at menneskeslekten føder de mest hjelpeløse barna i dyreriket. Andre dyr føder jo unger som kan reise seg og gå etter bare et par dager, ikke sant? Alle vet jo hvor mye omsorg et menneskebarn trenger i år. Og nettopp fordi mennesket er så svagt som barn, så har vi bygget veldig avanserte samfunn hvor vi tar vare på disse svake barna. Og det har da blitt evolusjonsmessig et fortrinn. Så kan man si, det viser jo bare at man ikke, Gud har jo ingenting med dette å gjøre. Mitt svar vil da være, dette viser hvordan Gud styrer verden. Mener du det? Ja. Gud har skapt verden gjennom, for det første, Big Bang selvfølgelig, ja, men også alt etterpå. Og evolusjonen er jo en skaperakt i verden. Ja, nettopp. Ja. Jeg tenkte også på det du sier, at ikke sant, vi er jo genenes verktøy. Så vi er ikke egoister, men genene våre er det. Og dette er jo en av de interessante funnene, at nettopp fordi at moralske intuisjoner kommer fra, er vi noe vi er født med, som da fornuften og sivilisasjonen kan tøye og bøye en del, men bare så og så mye, ikke sant? Hva vi opplever som rettferdig, når vi så synd på noen. Det finnes jo noen samfunn som ikke bryr seg om de svake, og noen som bryr seg om mer. Så kulturen driver og ratter på de intuisjonene evolusjonen har gitt oss. Så jeg er helt enig, og religion da tar tak i det og vrir på i noen retning, ulike religioner drar hit og dit, men ditt syn her på evolusjonen nå, så er vi på min banehalvdel, føler jeg litt rann. Ja, da takker jeg for i kveld. Jeg stopper klokka, jeg knuser den. Jeg så den var 9 nå. Fordi biologisk er jo evolusjonsbiologisk, sier at hvis du hadde spolt alt tilbake, evolusjonen tilbake, noen 100 millioner, og så latt den spille seg ut igjen, så ville jo ikke menneskearten dukket opp hver gang. Det er ikke noen nødvendighet at vi går en sånn økologisk nisje, for det å føde barn så hjelpeløse. Dette er jo et ekstremt teoretisk resonemang da. Hæ? Hva? Nei, det er det vel ikke. Det er veldig, veldig konkret. Ikke sant? Du sier at Gud her... Hvis du her... ville spille det om igjen og om igjen, ja, det kan du ikke gjøre. Nei, jo, men det er lett å følge på det tankeeksperimentet, det klarer jo alle. Ja, men det er jo tankeeksperiment. Ja, det er det det er. Ja. Så du sier at Gud sitter som en sånn, du har skapt dette her, og mennesker så kommer da liksom som den store finalen. Men evolusjonsbiologer vil da si at hvis du spoler tilbake, gjør det 100 ganger, kanskje mennesker dukker bare opp en gang. Ja, men vi dukket jo opp. Det er jo det vi vet. Ja, men vi har ikke kommet med nødvendighet. Men vi er her. Og jeg tror jo ikke at Gud liksom skapte dette her, og så trakk han seg unna. Altså den der tankegangen som teistene har, at Gud er en skaper som setter alt i gang som et slags urverk. Nei. Og så trekker han sønne. Det tror jeg ikke. Men 4 milliarder år, og så kom mennesket til slutt. Var det liksom... Det er jo mer enn 4 milliarder år, da. Ja, 4,7 eller noe, da. 13, har jeg lært. Nei, men det er fra Big Bang, ja, men jeg snakker om livets opprinnelse. Jo, men altså, jeg begynner jo med begynnelsen. Ja, selvfølgelig gjør du det, unnskyld. Ikke sant? Ja. At der er... At Gud er nærværende i sitt eget skaperverk og skaper. Men dette her lar seg hverken bevise eller motbevise. Men mitt utgangspunkt er at verden slik som den fremstår i dag er forholdsvis fantastisk og utrolig. Ja. Og at dette er blitt til bare ved blinde og tilfellige prosesser, det mener jeg ikke er så veldig rasjonelt. Da anbefaler jeg en bok av Richard Dawkins, Den blinde klokkemaker. Ja, jeg kjenner det jo. Som forklarer hvordan Dawkins. En sånn prosess kan skape noe så utrolig. Så der er vi enige gitt. Ja. Nei, men vi hadde vel egentlig ikke som ambisjon å bli helt... Jeg hadde jo ikke tenkt å få deg helt i mål i løpet av en kveld. Vi kan rekke et innlegg til, tror jeg, før vi runder av, hvis det er noen flere som sitter. Der er det en dame til som ber om ordet, og da tror jeg du får anledning til å være den siste her, da. Ja, jeg bare opplevde det litt unnvikende når Harald spør deg om nestekjærligheten sin rolle i det politiske. For det er jo også noe jeg synes er vanskelig når man snakker for eksempel om innvandringsdebatten, så skjønner jeg at det er veldig komplekst, men så er det noe sånn intuitivt som sier meg at
vi vil jo at disse afghanske barna som her skal få være her. Og så tør jeg ikke helt å gå ut sånn og mene så hardt politisk om det, for at jeg tenker at det så vanskelig. Men jeg tenker at vi blir jo litt sånn sjakkmatt hvis vi ikke skal tørre å bringe den neste kjærligheten inn i det politiske. Altså, det høres jo veldig farlig ut. Ja. Det er bra du utfordrer meg på det. Jeg er helt enig i at det nytter jo ikke å bare legge nestekjærligheten til grunn, for da kan vi bare åpne grensene, og det vil jo rett og slett ikke gå. Da vil jo dette samfunnet ikke fungere lenger. Og når det gjelder for eksempel de fra Afghanistan, så må vi være såpass kyniske at vi spør, er dette arbeidsinnvandrere, eller er det reelle flyktninger? Og veldig mange av dem, antageligvis flertallet, er kommet hit av økonomiske grunner, og ikke fordi de er politisk eller religiøst forfulgt. Helt annerledes er det for eksempel for de som kom fra Iran, da. Eksempelvis. Den type vurderinger må vi ta, og vi kan ikke slippe inn alle, men jeg skammer meg over å være borger i Europas og verdens rikerikste og lykkeligste land, rikeste og lykkeligste land, som samtidig er opptatt av å fremstille seg selv som den som leder kappløpet mot bunnen når det gjelder å holde asylsøkere og flyktninger ute. Det er blitt en målsetning i seg selv å komme på bunnen i Europa. Ingen tar imot så få som det vi gjør. Er det riktig per innbyggertall at vi er... Nei, vi er jo ikke der, fordi nei. Polen og Tjekkia, altså Polen, ja. de lukker jo helt. Takk for Polen og Tjekkia. Ja, nei. Men altså, av de, hvis du sammenligner med Sverige og Tyskland, for eksempel, ja, så er det klart at de er på et annet sted enn det vi er. Og jeg synes at det norske samfunnet i hvert fall har en margin å gå på, som er mye mer romslig enn det vi har i dag. Men også jeg må selvfølgelig akseptere at det settes grenser. Politikk er jo avveininger, og kirka har vært opptatt av, både i den forrige regjeringen og i denne regjeringen, og så sier at vi må være litt mer generøse. Det sitter 200 000 nede i Italia, det sitter enda flere i Hellas, og ja, hvor mange det er i Tyrkia, hvor mange det er i Libanon, det vet jeg ikke, men der sitter jo hundretusener og bare venter og venter og venter. Og disse landene, som jo i utgangspunktet er mye dårligere stilt enn Norge, de kan jo ikke håndtere dem. Og da er det minste vi kan gjøre i hvert fall, det er å sende noen folk nedover der og opprette en type mottak der nede, og si at vi skal i hvert fall ta imot flere enn de vi har tatt imot. De kan ikke bli sittende der nede. Den type ting kan vi gjøre. Harald, det var vel så langt vi kom. Nå skal du få denne boka, da. Som du sikkert gleder deg til å få. Og her står det da. Det heter «Hvor kristen skal Norge være?» Ja. Og svaret er «Sånn passe kristen». Ja. Litt kristen skal det være, og gjerne litt mer kristen kanskje. Men alt skal være fritt. Og så skriver jeg da til Harald fra Halvor, «Takk for praten». Oh, du visste allerede da. Ja, jeg visste det da. Jeg tenkte, skal jeg skrive takk for den hyggelige praten, men det visste jeg jo ikke da. Men jeg visste jo at det ble takk for praten. Måtte du få medvind og velsignelse videre. Det ønsker jeg deg uten forbehold. Tusen takk. Takk for samtalen. Takk for at du kom.